Nå skal jeg teste godbiter. Da har vi vanlig fôr, fiskepudding, pølsebiter, biter av kjøttbolle, geitost og jarlsbergost. Hva liker han? Du har fått noe godt. Ja. Liker du fôrbiter? Ja. Ah, var det noe godt? Hva synes du om fiskepudding da? Er det godt? Er det godt? Så fint. Ja. Kanskje det var godt? Var du litt raskere ned nå? Ja. Hva mer fiskepudding? Der, ja. Sånn. Ja. Pølse da. Blir det godt? Ja, det er nesten godt, ja. Ja. Prøv det. Ja. Sånn. Fint ut. Ja. Hva tror jeg aldri har fått før? Hva det for noe? Ja. Var det godt? Ja. Aha. Der, ja. Det var så godt. Jeg kan ikke si at jeg ser noe særlig forskjell på der, da. Se, der, ja. Bra. Gå og hent den, da. Ja, sånn. Der, ja. Skjønn. Hei. Jarlsbergost, ja. Mange liker jarlsbergost. Liker du jarlsbergost? Ja. Ja. Ja, er det godt? Er det godt? Ja. Sånn, vær så god. Ja. Ja. Se. Si. Ja. Ja. Så er det fiskepudding. Ja. Hva vil du helst ha da? Fiskepudding eller pølse? Ja, det var fiskepudding kanskje? Ok. Og kjøttkake eller pølse da? Nei, kjøttkake eller fiskepudding? Nei, hva hvis kjøttkake? Ok. Ok. Kjøttkake og geitost da? Godt begge to. Så greit å vite. Hva med fôrkuler og kjøttkake da? Se da. Kan ikke si du liker. Da. Jeg tror du går etter den hånden du var på sist. Nei, ok. Du vil høre av det? Ja. Greit. Jeg prøver igjen da. Ja. Så. Tenk. Du er ikke noe særlig energisk. Nei.